Det er skikkelig tungt arbeid. Min jobb er lager. Jeg får levert mange kasser med fisk, og jeg er det første leddet i produksjonsprosessen. Store eikekar blir fylt med vann og salt før fisken has i. Disse karene hadde det tidligere vært olivenolje i, så ble levert sørfra. Tiden fisken lå i lake var veldig avhengig av fisketype og størrelsen på fisken. Dersom det var brisling, var ofte tida 5-7 minutter, men det avhang også på saltkonsentrasjonen i laken. Boksens totale saltinnhold skulle være ca. 1% salt.